Hei, da står jeg utenfor advokatene Aulin, Vårdal & Co. og skal inn og snakke med Katrine Berg. For allerede i mars i år så skrev vi om Samsung-kunder som har kjøpt EvoKit til sine TV-er og som føler seg lurt på grunn av manglende oppdatering fra Samsung sin side. Saken fortsetter stadig, og det er jo en litt kronglete sak fordi alle mener at de har rett. Samsung mener at de har rett, Elkjøp mener at de har rett, og kundene mener at de har rett. Men de er jo fryktelig uenige alle sammen, så da er det jo et eller annet som ikke stemmer. For å få et slags objektivt perspektiv på saken, så har jeg bestemt meg for å ta turen hit og høre om disse kan hjelpe oss å finne ut av hva som er sannheten her. Så bli med inn da. The Evolution Kit makes your TV like new. This is Smart TV from Samsung. Ja. Ole. Hei, Katrine Berg. Hyggelig. Hyggelig. Hva som er sakens kjerne her? Altså, ut fra hva jeg kunne lese da, når jeg kunne fått sett tilsvaret fra de innklagede, så fremstår saken å dreie seg om hva som faktisk har blitt markedsført om disse TV-ene. I tillegg vil det nok bli et spørsmål i denne saken om man har reklamert innen lovens frist. Så vidt jeg forstår, så er det jo en sak som ligger ute fra Forbrukerklageutvalget, og det er fattet i bindende vedtak. Den er ikke brakt videre, så vidt jeg har kjennskap til. Men da ble han gitt mulighet til å heve kjøpet og fikk tilbake pengene sine. Det som skiller den saken fra de nåværende klagene som ligger inne, er jo at han reklamerte vinter 2017 en eller annen gang. Så han har jo reklamert og igangsatt denne klagesaken relativt tidlig etter i 2016, hvilket var det første året jeg forstår, hvor de ikke tilbød dette kittet lenger, da, eller Evolution Kit. Så vidt jeg kan se, så vil nok de sakene som ligger inne nå være å stå litt annerledes enn den andre saken, hvor han ble tilkjent kjøpesummen tilbake, da. Vi har jo en forbrukerkjøpslov som regulerer blant annet reklamasjonsfrister for en forbruker, og da er det sånn at det gjelder to frister i forbrukerkjøpsloven. Den ene er relativ, og den begynner å løpe fra det tidspunktet du oppdager mangelen. Den andre er absolutt, og det vil si at etter et visst antall år, så er det for sent uansett. Hva gjelder den relative, så sier man som utgangspunkt at du må si ifra da, 2 måneder etter at du oppdaget, eller burde oppdaget mangelen. Så det kan nok være sentralt i denne saken. Lukter det litt sånn opportunisme fra kundene sine her, eller? Det er vanskelig for meg å si noe om, og jeg har ikke inntrykk av at det ligger noe sånn skjult agenda bak noe som helst. Jeg har jo ganske forståelse for at man føler seg lurt, men det man kanskje ser er at forbrukere glemmer litt å faktisk bruke de rettighetene man har, da. Og venter man for lenge, da, så er jo kravet tapt. Tenker du at det er noen som har rett i denne saken her? Alle mener på en måte at de har rett, men slik jeg ser det, så må jo kjøperne forsøke å dokumentere at den faktisk ble markedsført med den påstanden om at det skulle komme et Evolution Kit hvert år som kunne gjøre at TV-en deres hadde det helt nyeste operativsystemet osv. Hvis du skal gjøre mangelskrav gjeldende da, på grunnlag av at en selger eller tidligere salgsledd har gitt feil informasjon eller uriktige påstander i markedsføring, så er det også et vurderingsmoment hvorvidt den informasjonen da, som er uriktig, faktisk hadde noe virkning på kjøpet. Og du kan jo si det sånn at det at man venter så lenge med å ta noen grep, kan jo tilsi at den opplysningen kanskje ikke var så viktig, selv om den kanskje var det. Men det er klart at jeg skjønner jo at den opplysningen var viktig for kjøperne. Og jeg skjønner jo at prisen har vært ganske høy på de TV-ene også. Ja. Så, ja. Fordi, men Samsung er jo veldig, de står jo veldig hardt på sitt nå, da. De er jo beinhare. Ja. Det er jo ikke noe, de gir jo ikke etter på noe. Nei, og de avviser jo på en måte ethvert krav på mange forskjellige ulike grunnlag. De mener at de ikke er reklamert innen lovens frist. De mener at kravet er foreldet. De mener at de ikke har markedsført TV-ene på det grunnlaget. Sånn at de fører jo løst med alt de har, da. Evolution Kit er jo en pakke man kjøper, ikke sant? Mm. Mens en software-oppdatering er jo noe som går mer sømmeløst, som på en måte, man må sikkert trykke oppdatert, men det er på en måte, det er ikke sånn følelse i hvert fall som å kjøpe produkt. Og hvis man blir på en måte lovet at 2013, 2014 og 2015, i hvert fall til 2016, så skal det komme nye Evolution Kits. Og da sier jo Samsung at det var ikke nødvendig, ikke sant?
plutselig da, i 2016. Ja. Fordi den fra 2015 var så bra. Hva tenker du om det? Eller, så, ja, det et godt spørsmål. Ja, det et veldig godt spørsmål. Hvis du påstår noe i en markedsføring, og du ikke holder det du lover, uavhengig av at du kan mene at du likevel tilbyr forbrukerne et godt produkt, så kan man vel som utgangspunkt si at det kanskje ikke godt nok. Det nok kanskje ikke holdbart, uten at jeg skal få si det for bastant. Mm. Og så nå kommer de jo nå tilsynelatende med et nytt Evolution Kit nå i september da. Selger har en rett eller rette, men det skal skje innen rimelig tid, og så videre, og så videre. Så da vil jo ikke en oppfyllelse 2018 være det vi sier liksom, kontraktsmessig oppfyllelse. Så det vil nok antageligvis bli lagt til grunn for som for sent da. Men alt faller jo tilbake på hvorvidt de faktisk har lovet det for de aktuelle TV-ene da. Mm. Og det jo som regel et bevisspørsmål, hvor man må prøve å finne tilbake til den markedsføringen som foregikk den gang da. Mm. Så det blir jo interessant å se hva de kjøperne kan eventuelt finne av dokumentasjon for det. Alright, da får vi bare ønske de stakkars kundene våre lykke til da, kanskje. Ja. Håper det går bra. Kanskje Samsung snill og tilbyr de en gratis Evolution Kit-pakke nå? Kanskje. Kanskje? Yes. Ja, men, tusen takk. Det var hyggelig. Ja, bra. Alright, så det var jo interessant det. Jeg håper det ble litt klokere. Det virker som vi bare må smøre oss litt med tålmodighet og vente på hva forbrukerrådet ender opp med å si. Så i mellomtiden, stay tuned. Jeg tror det for Ritavisen på Gjensyn.